Noen tank initiative. Er det der eller? Ja. Ja, men vad fan hände? Oh, abalabadabdab! Ja. Nei, ikke vi så klart. Han har ingenting. Hook. Men det var det. Nei, men fitta. Du har rangeen her, man. Nei. 3, 2, 1, nu. Biggie boys, høres. To the game. Bloody creeps!